Behind. Oh, they've hung it! Nah, poor. Ja, så det temperatur der, faktisk mellom vikingspillerne. Ja, hva det som skjer der, Brekalo? Dytter ned sin egen keeper. Ja, helt hodemist. Får røde kortet for å slått ned sin egen keeper. Ja, det får vi faktisk oppleve her. Helt utrolig, David Brekalo. Se Gunnarsson. Krangler der, så kommer den. Og Gunnarsson går ned.